ja. Nei, de har, begge de har vært i min, mitt redaktørkollegium i BT. En redaktørkollegium som jeg bygget opp sakte, men sikkert etter jeg ble sjefredaktør. Og der var det jo, det var de, og så var det Sju Holsen, Hill Sandvik og Lene Windfeldt som var annen sjef den gangen. Og på den tiden jeg ville si det var Norges beste redaktørkollegium. Det har gått bra med mange av dem. Synes det. Ja. Han blitt sjef i VG, den første private mediebedriften i Norge, til og med tjener penger. Han var jo sjef her i Trondheim Stolte, men har nå gått videre til noe som er enda, nesten enda finere. Øyulf Hjertnes, en annen som har vært tatt over i BT. Hvorfor ikke du sjefen for egentlig? Nei, det kan du godt spørre om også. Nei, jeg... Nei, det jo litt sånn som det blitt, men... I hvert fall når jeg var sjef da, så av og til reflekterer litt og grubler litt på hva er jeg å bidra med? Hva er det som gjør at jeg har noe her å gjøre i det hele tatt? I hvert fall de av oss med litt selvinsikt gjør det vi gjerne melder om. Og både i min ledergruppe, både der jeg nå og der jeg var da, så er jeg jo ikke best i noen ting omtrent. Altså jeg litt sånn middelmålig på mye, men jeg er oversnitt analytisk, og så har jeg god selvinsikt, og så er jeg flink å spotte flinke folk, det vil jeg si. Det er det, egentlig, det er det jeg har mest å bidra med. Og da er det om å få tak i de her flinke folkene og gi dem masse speis, som de sier i Skam, og så la de få bli flinke. Hvordan spotter man? Hva det viktigste for å spotte talent? Nei, altså, i hvert fall da jeg var sjefredaktør og skulle etter hvert trengt nyhetsredaktør etter ganske kort tid, så hadde, visste jo jeg at Gard var en sånn... Han kunne jo alt jeg ikke kunne. Jeg kom ikke fra nyhetsarbeidet. Og jeg mener jo det er veldig fordel å komme fra krim, nyhet, altså du har jobbet med etikken og jobbet med nyheten, jeg kom ikke derfor, så jeg var helt avhengig av å ha en tett på meg, så kunne det veldig godt, og var mye, mye bedre enn meg i det, og det var Gard da, by far. Så du må liksom se etter de, og så han hadde jo en sånn allerede da, han var jo altså, utrolig flink med folk, fikk folk med seg og fikk en veldig sånn gjennomføringskraft da, som han hadde. Ja. Så det det du ser etter, det du ikke er god til selv? Ja, for å si det sånn, listen er lang. Nei, men altså, uten å kokettere, så mener jeg faktisk at det er ganske viktig å ha selvinsikt når du skal bygge lag og prøve å få folk i et lag som kan bidra med noe. Da. Så må du liksom se at, ok, Gard var veldig god på det, men heller ikke han jo god på alt. Så du må bygge folk som kan fylle ut han. Hva er han dårligst da? Nei, det, hva er du? Nå er du direkte dårlig på Gard, men du er jo... Jeg kan ikke si hvem vi har, men du mener han var veldig dårlig til å kle seg før at han ja. Lærte han det blant annet. Ja, men dårlig til å kle seg, og så har Gard et kroppsspråk som kan skremme folk på flatmark. Han er jo helt uttryksløs store deler av tiden, men det har du jobbet med Gard, for det snakket vi jo med medarbeidersamtalen mange ganger. Medarbeidersamtalen med Trine Eilertsen, lær deg å kle deg. Og gjør noe med kroppsspråket ditt. Så går det. Men hva har du gjort? Vis hva du nå gjør med kroppsspråket som du ikke kunne før. Nei, du skal ikke sitte sånn, som jeg satt i møtene med Trine. Len deg fram og lytte interessert. Og så har jeg gått etter den. Jeg har gått med sånn... Jeg er jo ikke sånn hettegensermann, men etter denne medarbeidersamtalen jeg fikk så mye kjeft av Trine, så har jeg gått med dressjakke siden. Jeg har fått fra kona mi at en ting jeg ikke skal gjøre når folk sier noe, selv om jeg kjenner meg når de sier det, så skal jeg ikke sitte sånn. Det har jeg gjort mye for mitt sosiale liv. Du er ikke så jævla god på det, men jeg ser at det var derfor vi sluttet med video på Emre og Afen, så kanskje gni seg til det. Når vi snakket om noe annet enn Trump. Det der i hvite, det er alltid når dere er sammen, så har dere hvite sko. Gir du beskjed hvis han skal bytte til en annen farve? Ja, nei, det var, altså det var når jeg skulle ut i fødselspermisjonen, skulle jo Gard være min vikar. Det var sjefredaktør. Og da sa jeg jo det til deg, at Gard, nå skal du gå rundt her, og nå må du lyse deg t-shirt. Nå må du liksom kle deg som om du er over 12 år. Så er det, så gjorde han det. Jeg synes, og det har jo gått fint, Gard. Det er mye av det. Det er mye. Men du, litt sånn, vi har vært på en del sånne tilstelninger etter hvert med medielederne, og det er jo mange av de samme ansiktene, sånn her i Bergen, og sånn her, sånn her, og så videre, og det er veldig mye snakk om teknologi, og veldig mye snakk om strategi og struktur, og det konsernet som vi kjenner best er jo inne i sånn, hva er det heter, matriseorganisasjon, og dere går på sånne kurs, som heter Space, og andre forskjellige ting som handler veldig mye om organisasjon og teknologi, ikke minst.
Men vi snakket litt sammen før her, så sa du at det med å finne og dyrke opp de rette folka, det liksom det mest... har du snakket om det her, for eksempel? Ja, faktisk på det der space-space-kurset du snakker om, snakker vi jo litt om det, i hvert fall om ledelse, men jeg synes nok at vi snakker for lite. Altså, det blir veldig mye algoritmer og teknologi og konvertering og alt. Det jo kjempeviktig, for det faktisk forretningsmodell. Og skal jo da lønne alle disse gode folkene, så vi må jo knekke den koden der. Men hvis ikke du greier å få tak i de rette folkene, og få dem til å bli og ønske å bli, og kjenne at her kan det utvikle meg og vokse. Og det klart at når vi jobber i svære konserner, der masse oppgaver forsvinner ut av de enkelte mediehusene, så det jo flinke folk som går og tenker på, dette interessant nå? Kan jeg vokse? Kan jeg utvikle meg? Og det klart, hvis vi ikke greier å beholde det, først få de til oss, at de ikke gir opp bransjen allerede når de 23 og finner på noe helt annet, og så klarer å beholde de og utvikle de, da kan vi konvertere så mye vi vil akkurat nå, men vi kommer ikke til å konvertere om 10 år. Men hva det viktigste gulleroten man kan tilby, hvis vi ser bort fra lønn og gode pensjonsordninger og sånne ting, hva den viktigste gulleroten man kan tilby en medarbeider nå, for å få den til å bli? Altså, du må jo si og mene at her kan du utvikle deg og få lov å leve ut ideene dine. Altså du må faktisk ha mulighet til å leve ut ideene dine. Og klart at hvis en med en kreativ mann eller dame opplever for mange ganger at det må vente, for vi må bare få løst det, og vi har ikke ressurser til det, og vi har ikke ressurser til det, så mister de interessen, sant? Altså da blir de litt frustrert, og så begynner de å se etter steder der de kan få brukt seg bedre, da. Camilla Bjørn, Camilla var altså vår kollega i VG lenge. Mm, 12 år. 12 år i VG. Og hvor gammel du? 34. Ikke sant? Ja. Så, og da du? Jeg er voksen til VG. Jeg elsker VG fortsatt, ja. Det jeg veldig glad for å høre. Ja. Men... Det var ikke oss, det var deg, liksom, var det sant? Ja, det var det. Ja. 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 Nei, interessant, bare... nå kan vi jo skryte litt til Camilla, vi har ikke så veldig sånn kultur for å gå og skryte så veldig hverandre i VG, for det litt sånn ufint. Ikke før de har sluttet. Vi drifter med, når de skal slutte, så får du masse skryt. Men Camilla var jo, fra å være en av de aller beste sånn kjendisreportere, og både fryktet og elsket blant norske kjendiser, og så begynte han å bygge opp en del av disse nisjesitene og gjorde en fantastisk jobb hos oss, og så lagde man en stilling i Los Angeles, hvor vi sendte det, for de bare skjønte at Camilla Bjørn må bli i VG, hadde et eller annet fremtidig, skjønte noe i skjæringen mellom den nye generasjonen medievann og sånn, og var regnet med at her var det en som VG skulle ha veldig god bruk for i fremtiden. Og så fra Los Angeles så det på sånn valgmøte med Hillary Clinton, for du fikk til med å dekke det valget. Og hva gjorde du da? Jeg var på valgmøte, så jeg leste Medie 24, for jeg på Medie 24 hele tiden, for å følge med hva som skjedde i Norge. Og så jeg utlysningen til stillingen som redaktør for P3. Og så husker jeg ordrett hva det stod der. Det stod «Vil du være med på å lede jakten etter seere og lyttere?» Og så sto det om misjonen til P3, og det å speile og definere om virkelighet på en måte som setter spor i unges liv. Og så jeg på det, så tenkte jeg på hvordan P3 var et jordskjelv for meg, da jeg var 17 år og litt isolert på Oslos vestkant. Og P3 åpnet opp en verden, og så tenkte jeg på unge i dag, som jeg veldig opptatt av, og det å kunne få vise seg helt til en målgruppe. Og så klarte jeg ikke å legge vekk søknaden, så jeg søkte. Og det var veldig rart, for jeg søkte meg ikke fra noe, så det den ultimate luksusen, men det var liksom lidenskap, da. Ja. Marinløst framfor Los Angeles. Ja. Men hvorfor tror du ikke at du kunne fått til det i VG? VG er jo en av de som når unge folk. Ja, så hadde vi fått Gareth over og Gareth opplever jeg som veldig hinderlig. For dette jo litt sånn ny bevegelse. Du har jo kalt at vi var det sånn siste resort, der vi skal være bemanningsbyrå for NRK. Så sier du at Tor-Hjermund Eriksen blir veldig sur, hva kan du si det? Men nei, Tor-Hjermund Eriksen. Litt, nei. Men da det ikke litt underlig. Jeg husker Kjersti Sortland som satt der en gang, da hun spurte meg om en tidligere kollega i NRK som hun vurderte å ansette, så sa hun, ja, passer bra, nå har han vært sånn 3-4 år i NRK og lært seg greiene, da kan vi bare gå og snappe han til liksom, den ordentlige verden og ta henne. Det var sånn det pleide å være, det var privat sektor hentet fra NRK. Nå flommer det andre veien. Hva det med NRK som gjør at det tungrodde enorme kolossen oppe på Marilust, at det der du tror du kan få til noe? Jeg tror det. Nå snakker du det ned her. Jeg jobber i NRK. Jeg gidder ikke engang å høre på det. Du, NRK veldig bra, og så det mye kompleksitet der. Jeg tror jeg har lagt ut, jeg telte i sted 4 bilder på Instagram på et halvt år. Det sier noe om hverdagen, men vet du hva, det så bra. Hva det sier at du har ikke tid til å sette og legge ting på Instagram, men ja. NRK ligger veldig bra. Du, jeg millennial, da skal du liksom legge ut hele tiden, og hodet
ut og vært et helt annet sted. Men nei, jeg kan ikke svare for de andre, men er det ikke bra da at folk søker seg videre? Jeg hadde rundet VG og elsket det, men elsker også oppoverbakker og nye utfordringer, og jeg elsket det jeg potensielt kunne prøve å få være del av da. Og jeg tenker på det, jeg tror vi spilte inn siste scene I Skam I går, og hver eneste dag så den redaksjonen dratt på jobb med en misjonssetning som handler om at de skal gi unge verktøy til å håndtere hverdagen sin, og vise dem verdien av å møte frykt. Og jeg sier ikke at vi ikke kan gjøre det I VG, men det jo helt fantastisk å få være del av et oppdrag. Og så må alle andre som har søkt seg til NRK, fordi vi bruker mye av det ordet rekruttere, men det jo potensielt sett folk som søker seg også, svare for seg, men det var I hvert fall... det var I hvert fall driveren I meg, da. Men de må jo komme tilbake, så vi må få strømmen, må gå litt andre veien også. Og det, og på en måte å si, hos oss, VG, Aftenposten, I andre mediehusene, jeg mener vi må jo rekruttere minst 5 personer I året, minst. Altså I vår redaksjon bør vi litt. Vi bør ha et rom som gjør at vi har mulighet til det. For når vi slutter å rekruttere og få inn nye folk, om de kommer fra NRK, eller fra VG, eller fra Bustika, eller Beta, eller Skøring, hva vet jeg. Hvis vi slutter å gjøre det, da tror vi visner sakte meg sikkert. Og nå vi I en situasjon der vi rekrutterer for lite, for sjelden, og det blir sånn, hver eneste stilling blir sånn kiving, skal vi, det der vi trenger folk, eller der vi trenger folk, det blir utrolig sånn der litt høye skuldreprosesser, og det alltid noen som sitter inne og føler, nå tapte min avdeling, nå vant de, og nå vet de, nå det 2 år til neste gang. Så det litt sånn, vi må komme et sted der vi kan rekruttere, og det nesten det et verktøy I seg selv å rekruttere, og vise de som jobber der, at det fremtid I bransjen, at det kommer inn nye folk med nye ideer, og at vi faktisk får folk til å velge dette yrket. Men ikke det blitt lettere med de urolige tidene? For jeg mener, altså, jeg tilhører søndagsavis-generasjonen, omtrent alle på min alder I VG fikk jobb da søndagsavisen kom I 1990, ikke sant? Og når man har kommet da, til Akersgata, så var det tradisjonelt endestasjon, fordi du fikk det ikke bedre. Har ikke de urolige tidene tross alt gjort at man har en større turnover og mulighet til å rekruttere på en annen måte? Turnover, da må du jo både gå ut og inn, men det går jo bare ut. Og det, da blir det mer sånn, ja, vi må få noen, ikke noen, vi må få flere gode inn. Hva tror du, Garb? Det VG for eksempel, tjener penger, går det bra? Det et attraktivt arbeidssted for de flinkste folka under 30? Har du nok av de folka inn hos deg? Ja, vi har fått mange av det. Jeg tror det attraktivt. Det som har skjedd det siste halve året at NRK først og fremst har rekruttert mange ledere. Altså ganske folk som har lang ledererfaring I Akersgata. Det kan jeg forstå. Det flinke folk som har vært med på en digitalisering som NRK skal gjennom, så det kan jeg forstå. Men det er mange som ønsker seg til VG og Dagbladet og Aftenposten mitt inntrykk. Jeg helt enig med Trine at noe av utfordringen at vi har for få ledige stillinger, sant? Vi får for få av de inn I faste rammer, og så blir de gående som vikarer for lenge, mange av de. Og det en sånn ansettelsestopp som mange av mediehus opplever, det tror jeg I likhet med Trine veldig ødeleggende på sikt. Du får ikke fornyet deg. De som jobber der får ikke nye ideer og blir ikke pustet nok I nakken. Og da kan du bli fett en leise ganske raskt. Hvordan det hos deg, Camilla? Kan du rekruttere om det du vil da? Overhovedet ikke. Nei. Faktisk ikke. Jeg tror 2,5 uker inn I ny jobb så hadde vi omstillingsprosess I P3, og det var ganske tøft, men helt nødvendig, slik at vi også kan rikke oss om å digitalisere NRK bedre. Så det ikke uendelig med ressurser eller måltall, som man kaller det I offentlig sektor. Nei, det det ikke, altså. Men det jo en høyst reell problemstilling. For vi ser jo, jeg må si det også, vi ser flinke folk forsvinne fra P3 også. Det frustrerende, fordi vi ikke har mulighet. Så skal vi til noe annet. Gard og jeg var sammen I London I siste uke på sånn lederseminar, og da satt Gard veldig mye I telefon, for vi publiserte en sak før helgen, som kanskje noen fikk med seg, om Kjell Inge Røkke og noen lydbånd. Og da var det så rolig. Nå vet ikke jeg hvem du snakket med, sånn helt, men jeg hadde jo en mistanke om hvem det var som var på tråden. Vi var liksom så rolig og rolig med hele publiseringen av den saken. Og det jo en ting som vi som kjenner at det ganske sånn rolig I møte med kritikk utenifra, bortsett fra på en ting. Og det når de ringer fra Bergen og sier at du skriver for mye om Oslo. For eksempel var det en brand I Oslofjordtunnelen, og det ble løftet på et møte hos oss som var ikke det litt overdekket, om vi skulle gjøre det. Og dette gnager jo på deg hele tiden, at du har flyttet til Oslo og begynt å skrive om ting. Men den der by-land-motsetningen, den... Hvordan ser det ut på der du sitter nå? Ja, jo, skammer du deg over det du vil levere? Ja, jeg skammer meg jo enkelte dager.
Det er jo enkelte møter jeg inne der jeg tenker, herregud, for noe ignorante folk jeg gleder, sånn. De kan jo ingenting om resten av Norge. Så jeg synes jo det, jeg føler jeg må være den stemmen da, så når dere kjører på med Oslofjordtunnelen og tror at det er så utrolig viktig, så påpeker jeg at Det er bare en million mennesker, så er det sikkert. Jo, jo, men herregud, det dette er hos biler på sjøen i Vestlandsfjorda hver uke, det er jo uten at det blir registrert, ok? Nei, men jeg synes det interessant. Jeg har jo sittet der i, og bete noe av, når du jobber i Bergens Tidende, så er det sånn, da klager du på Oslo. Det ligger jo veldig sånn dypt i kulturen i Bergen, sant? Oslo er litt med mindreverdighetskomplekser, tror jeg vi gjør, og så er det litt at det er reelt, at man ikke, Oslo-medien ikke skjønner hva som skjer i de byene og i distriktet. Og så, når jeg har kommet inn i Oslo, så står det ikke så dårlig til, men det er en del diskusjoner jeg merker at man ikke skjønner problemstillingene der ute. Men hva kommer det av? Fordi alle fleste kommer fra et annet sted enn Oslo. Jo, men du blir jo raskt oslofisert. Jeg har jo blitt det jeg også, når du kommer over. Men det som er vittig da, det er jo når vi satt i Bergen. Hvis vi tok oss en tur til Stord eller til Førde, så fikk vi jo beskjed om at der sitter dere inne i Bergen, skjønner ingenting av hva som foregår her. Fatter dere, jeg ser togallmenningen, ser ikke forbi togallmenningen i Rådhusbergen, så det er jo på en måte en problemstilling du kan ta med deg. Jeg føler at follow-dekningen er alt for dårlig. Er smak, sant? Ja. Nei, men du blir med en gang du kommer til Oslo, blir du sugt inn i den virkeligheten, så merker du det som alle står i, at du har noe den tiden du har, og du greier ikke å lese. Og så jeg greier å lese bete noenlunde hjem, men jeg klarer jo ikke å holde rede på alt som skjer i alle norske byene. Og så er jo det en sånn, NRK er faktisk utrolig, utrolig viktig sånn filter for hva som blir regnet som en nasjonal problemstilling. Og de har jo de distriktskontorene som alt for sjeldent greier å løfte ordentlig viktige saker utenfor. Men dette er også et internasjonalt paraplyproblem da, for du ser dette som et opphør, ikke bare liksom i norsk presse, men i amerikansk politikk, eller i brittisk politikk, eller det by mot land greier har fått en helt ny giv. Men jeg synes jo det er et problem for oss hvis vi ikke skjønner hva som skjer i resten av landet. Så det er... Og vi har jo mindre ressurser ute, kontorene er vekk. Vi la jo ned alle vi la ned kontorene, sant? Og det er klart at da stiller det ekstra krav til oss som sitter i Oslo og følger med, og prøver å løfte de viktige... Jeg tror Trine sier jo klokt at det handler jo ikke om å liksom, registrere alt som skjer. Det handler om å ta de sakene som er viktige ute i resten av landet og løfte de opp på den nasjonale dagsordenen. Og hvordan gjør man det når man ikke har folk til stede? Nei, da må du reise ut da. Men det er jo et mediemangfold i Norge gjør jo at det er jo dekning av det. Jeg tror jo vi i Oslo liksom bruker for lite tid på en del regionaviser og fanger ikke opp sakene, ser ikke potensialet i sakene. Ja, men jeg må tenke det som adressa gjorde når de dro ut i den Åfjord og var der og bodde i kommunen for å dekke altså, kommunediskusjonen og samfunnslovsdiskusjonen. Det kan jo alle gjøre, du trenger jo ikke være i Trondheim for å gjøre det. Det kan jo VG gjøre og Aftenposten gjøre, men vi gjør det for lite da. Og det blir lettere å være der vi er. Og selvfølgelig, vi kan ikke ta på oss ansvar å være de nasjonale mediene, men det er det der samspillet mellom oss og de andre som... Men Camilla, jeg tenker at media som generelt har jo hatt en slags sånn nasjonal dagsordensettende funksjon. Det har vært en av hele legitimiteten, at det er et eller annet sted hvor medier og aviser, NRK ikke minst, men kanskje også VG, og til viss grad også Aftenposten sammen med de andre store grønneavisene, blir en nasjonal arena, og noe av det som gjør at hele Norge faktisk kan samles om noe som er riks. Nå føler jeg at en del av de tingene som da i gamle dager ville vært sånn nasjonale nyhetssaker, blir nå sagt at fordi det laget i Oslo, så er det Oslo-stoff. Eller er det tiden litt over for en sånn nasjonal dagsorden som alle snakker om på likt? Eller blir alt hyperlokalt, blir alt nisje? Hva tror du det er? Jeg tror bare det er mye vanskeligere å samle, og derfor så er det desto viktigere at alle tar på seg det oppdraget og tar det på stor alvor, eller stort alvor, fordi alt er mye mer fragmentert, og vi lever i våre store ekkobler og... Ja. Det er kjempekomplisert, rett og slett, og man må gjøre en innsats, og der tenker jeg i hvert fall vi har et ekstremt viktig oppdrag, og dere. For jeg tenker jo VG er på en måte en slags newsfeed for hele Norge, og hva man ser på den fronten er utrolig viktig, det samme gjelder oppdraget vårt. Samtidig er jo muligheten til å overvåke nyhetene lokalt en helt annen enn de var. Men jeg opplever at du klarer å sette nasjonal dagsorden, det merker jeg når saken er sterkt nok, god nok, så skjer det. Men det går veldig fort over, sant? Altså, tidligere en del av de sakene vi nå har publisert de siste årene, tenkte jeg, for noen år siden så ville de levd i en uke. Så de varer mye kortere,
Og så det en annen ting som, som jeg synes interessant. For noen år siden så ble vi alltid beskyldt for å jage i flokk, sant? At vi gikk på det som skjer nå at det mangel på medier som konsentrerer seg om hverandre sine saker. Det synes jeg, altså det ikke mange som har kastet seg på den røkkesaken hos oss. Den saken hadde jo vært interessant om andre hadde kommet inn med andre kilder, andre perspektiver i den saken. Is that good or bad at vi ikke jager? Nei, det bad. Det mener jeg bad. For det gjør at så du kan se for deg at en redaksjon låser seg i et spor da, sant? Låser seg i et sak, låser seg og kjører den saken når andre medier da ikke kaster seg på med alternative innganger til den saken, kanskje får fram andre kilder, så mener jeg det er farlig. Og det synes jeg du har sett Dagbladet som har vært igjennom en veldig god journalistisk periode. Det er mange av de sakene de har kjørt som ingen har klart å kaste seg i stor nok grad på, til min mening. Og hvis du jobber i en regionavis, så tror jeg det enda tydeligere. Når du sitter og jobber med noe som du opplever er en viktig nasjonal sak, så er det å få andre til å konsentrere seg om den saken, det er krevende å få til. Det har med å gjøre at journalistikken faktisk er blitt mye mer komplisert og mye bedre enn det var. Så det er veldig vanskelig å være en annen redaksjon som skal hoppe inn i et sakskompleks og begynne å jobbe med kilder. Og det tror jeg alle opplever at du sitter og har en kjempegod sak, og så blir du så skuffet fordi ingen som kaster seg på. Det skjer, jeg tror det var forrige gang du hadde en virkelig sånn sak, var det Telenor-saken, og så da at alle skjønte at, og DNB, i hvert fall når vi hadde Panama Papers og DNB, så var det flere som kastet seg på dem, eller så sitter vi liksom og tenker, nei, de får kjøre det, vi har vår egen store sak, vi skal jobbe frem. Og akkurat det er jo bra, men den gamle flokkjøren... Fordi det var jo en del klaging over at vi hadde jaget i flokk tidligere, og så var det ikke annet som syntes det var en god idé. Det er det ikke grunnlag for lenger, men det er på den måten. Men den gamle flokkjagingen, da var det jo for like vinklinger, sant? Og da ble det et problem, men det som Gahr sier at du går inn i det fra ulike kilder og ulike innfallsvinkler, det var jo stor verdi. Her føler jeg bildebergeren i deg må ta ansvar. Litt mer sånn skjult koordinering. Jeg kan snakke med Kjetil Halstein. Det er meg og han nå, vet du. Ja, nei. Hvem er neste, egentlig? Jeg vet ikke, kanskje deg. Er det ikke du som bestemmer? Jeg håper det deg. Ja. Jeg vet ikke om den der nedtellingen riktig, men i så fall så hadde de minutter som har kommet til å gått. Ja, hvor Magne Antonsen? Det han som pleier å ha å styr på dette her. Kjenner som du skulle på slittlappet litt desperat. Jeg tror det er over. Ja. Tusen takk for at dere kom. Gard Steiro, Camilla Bjørn og Trine Erlsen, takk til dere, og god fest og god konsert, og nyt Trondheim, fin by. Ha det!